Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De leter til oss. Det er klart. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Det var sånn. Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort. Før de kommer sikkert et bro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut.
Och kommandon! Och kommandon! Följ dig! Det är kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastebilarna. Inte en droppe. Förstår du?